Migrasjon har alltid vært en del av livet til familien Spasovic. Alt fra små forflytninger innenfor Balkanområdet til andre kontinenter i land sånn som USA, Australia, Sør-Afrika og til slutt Norge. Migrasjonen vi skal fokusere på, av tippoldefaren min Vukoto. Vukoto ble født i Prolan, en liten landsby i det daværende kongedømmet Serbia, i 1885. Sånn som de aller fleste var han en bonde som arbeidet med jordbruk. Det har også vært migrasjoner før Vukotos tid, og de tyder på at Spasovic-familien er opprinnelig fra det gamle Herzegovina, som ligger i det nåværende Montenegro. Alt vi vet, er at den eldste personen i familien, faren Milovan, som ble født i 1756, flyttet fra fjellet Durmitor til området ved Elva Moracha i året 1800. Grunnen til det var serbernes opprør mot det ottomanske riket. Det er viktig å påpeke at alle forflytninger av Spasovic-familien har enten vært til fots eller med vogn. Grunnen til at vi vet dette er fordi biler var en luksus som veldig få hadde, og Spasovic-familien var et relativt fattig familie. Fra Moracha klarte han å flytte til landsbyen Erceg i Serbia. Der ble han drept av tyrkere som erobret hele landsbyen, og hans etterfølgere flyttet dermed til Prolan, som ligger 200 km øst fra Erceg. Selvfølgelig, ikke alt var så enkelt som det ser ut. Grunnen til at de kunne forbli der, var nettopp på grunn av dette opprøret som førte til frigjøring av Serbia fra det ottomanske riket. Ottomanerne styrte den serbiske befolkningen i ca. 500 år, og frigjøringen førte til at Spasovic-familien fikk land de kunne dyrke. Men tilbake til Vukoto. Vukoto hadde det ikke enkelt i livet. Han var født i et relativt fattig familie som slet med inntekt fra før også. Han var selv en bonde, og jordbruksforholdet på Prolan var ikke noe særlig bedre fra Durmitor, siden begge områdene er omringet av fjell. Likevel levde han i Prolan fra 1885, da han var født, til året 1914. Og vi alle vet hva som skjer i året 1914. Første verdenskrig har startet. Vukoto ble rekruttert i den serbiske hæren og sendt til slaget om Tser. Dette slaget var det første seierslaget i første verdenskrig. Vukoto var del av et eliteregiment kalt for Jerneregimentet, som ble stiftet i hjembyen min Prokopje i 1912. Navnet fikk de av andre regimenter i serbiske armeen, som påstod at Jerneregimentet var svært vedvarende. Vukoto ble skadet i hofte under slaget og blir deretter sendt hjem. Noen måneder senere, i 1915, blir Serbia invadert av Østerrike-Ungarn. Serbiske hæren blir tvunget til å trekke seg over fjell i Albania, og Vukoto forblir skjult i hjembyen sin under invasjonen på grunn av skade han har fått i krigen. Serbiske hæren oppholdt seg imens ved øya Korfu i Hellas helt fram til 1918. I det samme året klarte de å beseire sentralmakten i Serbia ved hjelp av allierte. Krigen ble ferdig i 1918, og den viste seg til å være en av de mest devasterende krigene i Serbias historie. 30% av serbisk befolkning ble drept, og til den dagen i dag forblir denne krigen en av de blodigste krigene Serbia har opplevd. Men hvordan har da krigen påvirket Vukotos forflytning? På grunn av Vukotos deltakelse i krigen får han land i Mralino, som er en liten landsby i dagens Makedonia. Han bestemmer seg å vente et stund, og flytter dit i 1921. Denne flyttingen har forandret hele livet til Vukoto, for nå ble han giftet med en makedonsk kvinne og fikk 4 barn. Dette var en tydelig pull-effekt, fordi Vukoto fikk land han kunne dyrke, og det førte til et bedre liv generelt. Jorden i Mralino egnet seg svært godt til jordbruk, og dette betydde stabil inntekt. Livet i Mralino fortsatte å være rolig helt fram til 1941. Og som om første verdenskrig ikke var nok, Andre verdenskrig har kommet til Balkan. Makedonia blir okkupert av bulgarske fascister, og enda en gang er Spasovic-familien utsatt for flytting. Hele familien blir fordrevet fra Mralino, og nå splittes de i ulike retninger. Vukoto og hans eldste sønn Andrea flytter til hjembyen min i Prokopje, mens resten av familien drar tilbake til Prolan. Dette derimot var en push-effekt, for det var slett ikke sånn at Spasovic-familien ville flytte. De hadde ingen annen valg enn å høre på ordre av bulgarske fascister. Vukotos flytting til Prokopje ledet til alt annet. Bestefaren min ble født i 1950,
og han sønnen til den yngste sønnen til Vokota, som heter Dragomir. I 1973 ble faren min født, og jeg kommer litt senere, nemlig i 2002. Jeg tror at Vokotas migrasjon vellykket. Det tror jeg også Vokota hadde sagt. For uansett hva som har hendt, så har han sikret fremtiden til familien sin ved å flytte dem fra faren og fattigdom. Jeg utrolig stolt og heldig for å ha en krigsveteran i familien min, som har sikret friheten av landet mitt for meg. Å jobbe som en historiker har vært utrolig tidskrevende, lærerikt og noe jeg generelt ble veldig glad i. Et av de største utfordringene var å ante om dette var en intern eller ekstern migrasjon på grunn av endringen i landgrenser, men alt handler om tid her. I våre tider var migrasjonen ekstern, og i den tiden intern. I tillegg så var arbeidsmetoden min nokså tidskrevende. Primær informasjonskilde for dette prosjektet har vært bestefaren min på grunn av brevmangel. Alle hendelser og krig han har referert til, fikk jeg bekreftet på internettet. Dette var som oftest gjennom dokumentarserier på YouTube, Wikipedia-artikler og andre kilder.